23. mai publiserte det internasjonale instituttet for bærekraftig utvikling en studie. Og det slår fast at, sitat, det er ikke mulig å finne rom innenfor IPCCs karbonbudsjetter for noe land til å utvikle noen som helst nye produksjonsfasiliteter for fossil energi. Hvilke av forutsetningene for studien er statsråden uenig i, ettersom regjeringen jo fører en klima- og oljepolitikk som er stikk i strid med denne tilrådningen? Norsk energi- og klimapolitikk kan ikke baseres på forutsetninger i enkeltstudier eller enkeltscenarioer. Det er utviklet mange ulike scenarioer for hvordan verden kan begrense den globale oppvarmingen til 1,5 grader. Studien det her refereres til er ikke en fasit, men viser en mulig utvikling under en rekke usikre forutsetninger og antakelser. Regjeringen ønsker et stabilt aktivitetsnivå på norsk sokkel og vil fortsatt tildele nye utvinningstillatelser gjennom nye konsesjonsrunder. Jeg noterer meg at statsråden ikke ønsker å forholde seg til konklusjonene i rapporten, men jeg vil gi statsråden en ny sjanse. I mai 2021 la det internasjonale energibyrået fram rapporten Net Zero by 2050, og jeg har den her, hvor det slo fast at, sitat, det er ikke behov for investeringer i ny fossil energi i vårt netto null-scenarie. Som jeg sa i mitt første svarinnlegg, så er det sånn at det er gjort en rekke ulike studier med litt ulike forutsetninger. Det som er viktig for oss nå, det er å kutte de klimagassutslippene i tråd med det som vi har forpliktet oss til gjennom Parisavtalen. Jeg har lyst til å gi statsråden enda en sjanse, for FNs klimapanel kom den 4. april med sin tredje delrapport, og jeg har sammendraget her. FNs generalsekretær, og ikke Miljøpartiet De Grønne altså, omtalte, sa at det å investere i ny fossil energi og infrastruktur er, sitat, moralsk og økonomisk galskap. Det er ingen tvil om at klimautfordringene er reelle, og de er veldig nære. Og derfor er det viktig at vi gjør mye. Det er viktig at vi får en energiforsyning som er fornybar. Det å gjøre utviklingen basert på de klimaforpliktelsene vi har og de klimamålene som er satt, det er særdeles viktig. Men regjeringen bidrar på flere felt. Det er viktig å dekarbonisere energisektoren fremfor å stoppe ny aktivitet knyttet til petroleumsvirksomheten.